Jeg bliver ikke. Han står bare der nær. Wow, au. Shit, han træffer hårdt i trinne. Han træffer godt. Vip, vip! Throwing fire! Mhm. Closer. Er der ace på gulvet? Nydeligt. Disse to er langt på. En attacker. Ikke mye. OK hackers. Jeg klikker trus, jeg synes ikke det her. Jeg må bare se deg inn det, altså. Mhm. Jeg måtte bare dunke av meg en hacker. Jeg er deres på laget med hele 5K, liksom. Det var en side i hvert fall. Sitter han her oppe nå, oppe kappen? Nei, du. Husk nå. Om du skal, så er det jo stjære det. Faen, så nydeligt. Fyre da. Nå. 4 sekunder trenger du. Faen, du klarer. Nei. Oi, skal GG. Nydeligt, fy faen. Jeg er fucking da. Fy faen, jeg har sittet ikke for lenge. Den var fan fantastisk. Det är andra gången jag har sett en sån.